skjer? Hvorfor kom du så sent? Du, har du snakket med Markus? Nei. Du må si det nå. Er du gæren? Nå? Altså, han må få vite det. Folk snakker om det uansett, så det er bedre at han får vite det fra deg. Markus, Jenny har noe viktig hun skal si til deg. Halla, hva skjer? Vi må bare snakke sammen. Dette skulle ikke bli noe sånn big deal eller noe, men jeg begynner på studiespes etter sommeren. Kom du ikke inn på toppidrett? Nei, jeg bytta til studiespes. Jeg følte bare det var mer riktig. Kødder du? Ja, og hvor kom Nora inn da? Fy faen, jeg visste at du kom til å spørre om det. Skal du ditche meg for Nora? Hva skjedde med volleyballdrømmen vår? Det var aldri drømmen vår. Det var din drøm. Du må akseptere at Nora også er en viktig person i livet mitt. Jeg begynte bare på volleyball på grunn av deg. Men det betyr jo ikke at jeg har lyst til å gjøre det for resten av livet mitt. Jeg synes du er en skikkelig dårlig kjæreste. Markus, hvis du går nå, så er ikke vi sammen lenger. God sommer. You're the only thing I wanna touch. I'm the plane, you're the pilot. Didn't know that I could feel this much.